Mandag, det er kjent som ukas aller, aller tyngste dag. Noe enklere blir det ikke av denne sørpa som ligger rundt oss, men kanskje blir det litt enklere med musikk. Heldigvis har vi marinemusikken som skal by på akkurat det. Nå skal dere spille sammen med marinemusikken. Hvordan føles det? Du, det føles veldig godt. Det er veldig moro. I fjor så hadde vi 10-årsjubileum, så vi tok og arrangerte høydepunkter fra våre 10 år for korps. Og nå står vi her og skal synge for forsvarsministeren i morgen i Oslo konserthus, og så Bakkenteigen på torsdagen sammen med marinemusikken, som er et av Norges beste korps. Dere spiller jo med mye forskjellige mennesker. Hvorfor har dere valgt akkurat Nordic Tenors? Nei, altså Nordic Tenors tok en kontakt med oss for en god stund siden og lurte på om vi kunne få til et samarbeid. Og så har det vært litt fram og tilbake, og så når den konserten her begynte å bli planlagt, så fant vi ut at det her er jo ypperlig konsert for Nordic Tenors. Det er jo en blanding av den klassiske med mye av de klassiske sviskene, kan du si, på tenorsiden. Og masse humor. Og det passer jo fint sammen med oss, synes vi. Hvordan skal det bli når dere samarbeider med marinemusikken? Ja, det kan du spørre om. Det lurer vi jo på. Jeg er jo selv pasifist, så jeg var jo veldig spent. Men nå i løpet av prøvene så er jeg blitt altså så vennlig stilt til forsvaret at jeg spurte om jeg kunne få komme på sesjon. Svaret på det var nei. De mente at jeg hadde nådd middagshøyden, sånn i det så henseende. Ja. Ja. Hvordan er følelsen når du blir nekta der? Nei, det er veldig trist å bli nekta sesjon, men jeg skjønner at jeg er ikke den eneste i dette landet som ikke får komme til sesjon. Så det går greit da. Ja, men ja. Så får du jo synge med dem i stedet. Ja. Men det er jo mye lyd i dere, det er mye lyd i dem. Blir det et kjempeinntrykk man sitter igjen med her? Ja, jeg tror kanskje det. Ta gjerne med ørepopper hvis du er redd. Neida, vi skal sørge for at det er innenfor HMS-reglene så godt vi kan. Men hvis det tar skikkelig av, og det gjør det rett som det, så kan det være at det går fyken, altså. Både HMS og trommehinn og alt, altså. Hva er det dere skal flette inn i showet som dere nå skal ha, blant annet på Bakkenteigen til torsdag? Du, vi skal... Du, det er forskjellig. Det er... Vi skal faktisk jodle, og vi skal synge opera, og vi skal også ta med en sang fra India. Ja. Det høres ut som en grei variasjon her. Hvordan kommer man på dette oppsettet? Nei, altså, vi har jo han ene som Jan Tore Saltnes står fra Holmestrand, så det hjelper jo å ha med han, for han er ganske kreativ. Men så, nei, det begynner med noen små ideer, så ender det ofte såpass spredt som dette, ja. Nå har dere jo øvd litt med tenorene i dag. Hvor bra blir dette? Det blir veldig bra. Det låter så bra både av dem og av korpset for tida, så det her er noe alle kan glede seg til og bør få med seg. Hvis du da ønsker å se tenorene opptre sammen med marinemusikken, så kan du gjøre det på Bakkenteigen på torsdag. Jeg tror det blir utrolig bra. Vi skal bevege oss videre. Vi er straks tilbake.